Her er landsmøte. Nordland sin Terje Nilsen sang så idyllisk. I et eventyrland mot det evige nord, der hav møter himmel og fjell møter fjord. I en verden så liten, men enda så stor, bor jeg og min elskede. Landsmøte, klarer ikke vi nå å snu og stoppe denne sentraliseringen som regjeringspartiene har ført over tid, er det snart bare jeg og min elskede igjen i denne landsdelen. Befolkningsnedgangen er betydelig, og landsdelen tappes for verdier. Vi må ha landbruk, jordbruk, skogbruk, der ressursene kan utnyttes. Sau, ku og rein skaper ikke verdier alene. De må ha folk rundt seg, og da må tjenestene også være nær. Vi må produsere mer norsk, bærekraftig, trygg og kortreist mat i hele landet, og spesielt her nord. Derfor er det helt avgjørende at verdiskapingen skal skje lokalt. Fiskeri og havbruk må gi helårs arbeidsplasser. Når det fiskes fisk på Nesøy på Helgeland og landes fisk på Myre i Vesterålen, ja, så er det viktig at mest mulig bearbeides der. Landsmøte. Vi må bruke kvotesystemet aktivt for å sikre bærekraftig utnyttelse av alle marine ressurser, og vi må utnytte ressursene der de er, til havs og på land. Et av de viktigste virkemidlene for å kunne utnytte ressursene og ha verdiskaping i hele landet er skoler. Hvem etablerer seg en sted der det ikke er skoler, der ungene må fraktes med ferger eller busses i timesvis for å få undervisning? Vi må ha skole for distriktene, der ressursene og verdiene skapes. Et praktisk, variert skoleløp som er relevant for arbeidslivet. Høyere utdanning må være tilgjengelig, og vi må satse enda mer på desentralisert utdanning. De fleste blir der de utdanner seg. Kommunene trenger pedagoger og helsearbeidere. Sentralisering tapper distriktene for kompetanse. I Nordland er vi veldig glad for at Senterpartiet vil gjenopprette Campus Nesna som selvstendig høgskole. Det gjør vi for å sikre nødvendig kompetanse for fremtiden. Kjære landsmøte, nå er det hele landet sin tur.